Faen, Joakim, jeg kan ikke ta deg med noe sted. Du kan ikke si noe sånt. Nei, men hun var jo lupen. Det står til og med i The Game. Du må si noe stygt til de peneste jentene for at det skal bli lagt merke til. Og da sier du at hun er tjukk. Når har det noensinne vært en måte å sjarmere en jente på? Du, det ble lagt merke til i hvert fall. Ja, du fikk deg nesten på trynet. Du må begynne å slappe litt, eller så slutter jeg å ta dem ut og lufte deg. Desperasjon, det er ikke attraktivt. Det er lett for deg å si at du får fitte bare blunker. Åh, og du, bitterhet, det er også ganske turn off, vet du. Ja, fuck da. This is why they eager to rock and scream and a lot. It's the cream of the crop, the tea in the pot, the beat in the pop. Gutten her er håpløse, Kristine. I sted var det en som spurte om jeg ville ha sex med kameraten hans. Det er så klasse, det. Da er jeg lei av å være single. Jeg synes ikke det er noe gøy lenger. Jeg var kjæreste igjen. Det som er med deg, Silja, du tenker bare helt feil. Sånn som jeg. Jeg vil bare ha det skikkelig moro i kveld, jeg. Selvfølgelig med deiligst mulig fyr med størst mulig pikk. Det er en sunn holdning, synes du ikke? Synes du ikke? Mm. Jeg var kjærlighet, ja. Den engelske pasienten til for kjærlighet. Åh. Det tror jeg ikke du finner i Oslo, Silja. Det står litt plass i hvert fall. Ja. Sjekk opp deg, altså. Thanks. Ja, men se på han, da. Han er en av de ytterst få guttene som bare kan stå der og vente på å bli servert. Han har sikkert et rikt indre sjelsliv. Ingen på Soli plass har et rikt indre sjelsliv, Silje. Hvis det er det du er ute etter, da kan du bli med Talo-gjengen på Mono eller Fisk og Fjas, eller hva faen heter. Jeg orker ikke flere gutter med oransje skjerf og ironiske briller. Og det er derfor du skal gå bort til han der. Bare gå bort og sjekke han opp. Få se om du tørre. Hvisk noe sex i ørene hans eller noe. Det liker det. Jeg må en drink til først. En til. Vi sitter der borte. Hvis du kanskje har lyst til å ta deg en tur? Ja, kanskje det, du. Hva driver du med, egentlig? Jeg ignorerer. Altså, du finner en dame du liker, men bare ignorerer den aktivt. Ja, det står i boka. Du føler at den strategien har funket bra hittil, eller hvordan er det? Nei, det har ikke funket så bra, men altså, jeg mangler bare å perfeksjonere ignoreringen bra nok.
Du har ikke perfeksjonert ignoreringen. Ja, altså, det er ikke bare å... Herregud, jeg kom på enda en. Hei! Hallo? Jeg tenkte jeg skulle sjekke deg opp. Hæ? Nei, vent. Du tenkte du skulle sjekke meg opp? Hvordan hadde du tenkt å gjøre det? Jeg vet ikke. Du kan begynne med å spandere en drink på meg. Ja. Alex. Silje. Skål. Skål. Du har ukonvensjonelle sjekkemetoder, Silje. Jo. Jeg liker det. Er du ukonvensjonell i senga også, eller er det? Spruter jeg deg? Du, ja. Jeg bare tuller. Jeg tror jeg litt full. Litt? Litt full. Sånn? Kanskje sånn. Kanskje sånn. Du er veldig, veldig pen. Du er veldig direkte, Silje. Ikke vanligvis. Du. Let me face reality, tell them I just need to take a look in your eyes. One more time, I wanna make it clear because me don't wanna get deeper into them lies. One more time, let me face reality, tell them I just need to take a look in your eyes. One more time, I wanna make it clear because me don't wanna get deeper into them lies. Hey. Me remember you from back a day when you're near me. Press a the town, tell me don't play. Yo, attitude thing up every day. But me see you always a dip on the runway. Too many lies you fling around soon you gone stray. Off it is certain gal out and our way. Hvor ditt er ganske flatt. Jeg synes det er så sexy med gutter som ærlig. Jeg tror jeg kunne tatt deg her og nå. Mener du det? Tror du jeg mener det? One more time, I wanna make it clear because me don't wanna get deeper into them lies. Hey, me wondering why you like that, why you keep on fooling everybody around. So, and why don't you just stop misbehaving, 'cause you know you act like clown. Yo, du veldig søt, Silje. And nothing have changed since me saw you around. Now, time we move on, me not turn back. Just tell I the truth and don't get yourself down. Kom, vi stikker da. Håret mitt er tydeligvis flott, eller noe? Jeg er drittlei det stedet. Dette er Alex! Hei! Kristine! Jeg går en tur på doet. Jeg står her! Nasjos oss! Ok, greit! Nasjos oss! Men jeg garanter jakten vår, ja. Vi må stå her. Cause when you open up your mouth, nothing but traveling. Let me face reality, tell them I just need to take a look in your eyes. One more time, I wanna make it clear because me don't wanna get deeper into them lies. Jeg tenkte jeg skulle sjekke deg opp, jeg. Festlig. Du vet at du har en kvise der. Hæ? Du har overdrevet litt mye med øynskyggen. Winding, I'm winding, I love the way.
Er du sjalu fordi jeg sjekket opp venninna di, og ikke deg? Så vidt jeg forstod, så var det hun som sjekket opp deg, tror jeg. Du er jo ikke min type. Du er ikke min heller. Så bra. Hadde jeg ville ta deg, da. Så hadde jeg fått deg på to skvinner. Ja, du ser ut som den eneste som får det med ham. Ja. Tennisavtalen i morgen, så jeg må tidlig opp. Men du, kan ikke jeg få nummeret ditt? Så kan jeg ringe deg. Så kan jeg ringe deg neste gang jeg vil bli sjekket opp. 90? 60? 30-12. Topp. Det var hyggelig å hilse på deg, Katrine. Det Kristine. Det er bare helt utrolig, da. Ja. Det er litt for kjekk, men nobody's perfect. No. Tror du han kommer til å ringe? Da, Silje. Det tror jeg helt sikkert at han kommer til å gjøre.
floor, she got you in a chamber. If I was you, I would never see her. Dangerous moves, seduces you gently. Look off her eyes, saying she's never friendly. There's pain or pleasure behind her eyes, I don't know. All I know right now is she dropped and it low. So I move up smooth, screaming all on my mind. I'm sliding down the floor as I'm watching her grind. Oh, and she's doing that thing so well, making this place as hot as hell. I guess this record would never sell, but it certainly got the whole place to yell. She cooking, I love the way she working. She grinding, unwinding, I love the way she twerking. Don't turn it back up. So me I go deep on the track up. Yo. Be creative and be updated. Yo. We don't live in the past, cause the future is now. We don't fool around and the place and the sound. So me I feel. Row, row this boat to the other side of the river. It a divide me a deliver. Me never giving up until I complete the mission that me in a summer. Row, row this boat to the other side of the river. It a divide me a deliver. Me a fi carry on until I fulfill the quest I'm in a. For a very long time I've been working hard to build up a foundation, but the road is rocky.